Hei venner, velkommen til kanalen min. I dag vil jeg dele en ny video for deg. Gode nyheter og agendaandeler fra miljøet vil være på kanalen vår for deg, våre verdsatte følgere og elskere. Våre kjære følgere Sila Turkoglu og Halil Ibrahim innlegg på sosiale medier ble agendaen. Halil Ibrahim Sihan annonserte en spennende overraskelse for sin nye serie med kunngjøringen han gjorde på sin sosiale mediekonto. Ifølge skuespillerens uttalelse er poenget med at rollebesetningen i serien blir med Sila Turkoglu at det faktum at paret skal være sammen både i privatlivet og på settet skaper store forventninger til fansen. Det faktum at Sila Turkoglu og Halil Ibrahim Sihan skal delta i serieprosjektet sammen kan styrke forholdet deres foran kameraene ytterligere. At duoen spiller sammen i dramaet kan avsløre hvor god harmoni og kjemi de har på settet. Dette kan både øke interessen for serien og gi fans en spenning til å se paret sammen. Det kjente paret samvær i både privat- og forretningslivet kan også være viktig med tanke på å opprettholde balansen. Det kan være utfordrende for gården å både skyte serien og opprettholde privatlivet. Men det antas at opplevelsen av å gjøre forretninger sammen med Sila Turkoglu og Halil Ibrahim Sihan kan styrke forholdet deres ytterligere. At det kjente paret skal delta i serien sammen vakte stor begeistring hos fansen. Mine Sires kommentarer og begeistring rundt denne utviklingen kan ses på sosiale medieplattformer og magasinnyheter. Takk for at du så på videoen vår. Håper å se deg i nye videoer og nye innlegg. Bye.